Jeg heter Amund, og jeg har breddeidrett på Edvard Munch. Jeg valgte breddeidrett fordi jeg syns to timer gym ble litt lite i uka, og ville ha mer sport og aktivitet i skolehverdagen. Det som overrasker meg mest med breddeidrett, er nivået. Høyere enn jeg vant til i gym på denne skolen og gym tidligere. Så det gir meg liksom mer matching da, og mer konkurransepreg, og det synes jeg er veldig godt. Når man spiller volleyball uten å være så god selv, og ser en som kan det veldig godt, så får man jo lyst til å bli like god selv da. Vi driver med sporter i flere uker, så jeg merker kanskje første eller andre uka at det kan gå litt trått, men på tredje uka, hvor vi gjerne avslutter med turnering eller noe, så merker jeg at jeg har fått trent. Og at det går ganske greit. Det er morsommere å mestre en sport man ikke kan fra før. Så har vi hatt to fine fagdager. Ene volleyballturnering mot andre skoler, og den andre var en fin dag på Tryvann med slalom. Det sykeste vi har drevet med i år i breddeidrett er nok bryting. Det var veldig gøy å kaste folk ned på bakken, og selv bli kastet, og vite at den som kaster deg har full kontroll. Og ja, det var veldig gøy.